dagens video så tenkte jeg at vi skulle ta Jeg spør dere nummer 9. Wow, fuck, jeg klarte det første forsøk. Og det er rett og slett at jeg har lyst til å begynne å gjøre den spalten her om til noe fast. Jeg har vært veldig usikker, men jeg har blitt sikker på at jeg har lyst til å gjøre den her fast. Så jeg vil prøve å finne en eller annen dag i uka som passer bra for meg å legge ut Jeg spør dere-videoer på. Det samme under dyna også, skal jeg også finne en fast dag til. Så stay tuned for that! Jeg spurte dere, hvordan tror dere at verden kom til å ville ende? Her er deres beste svar. Jorden kommer til å ende ved at Hitler våkner opp fra de døde. Når du slutter å lage videoer. Verden kommer til å ende når Trump startet 3. verdenskrig, og det var ikke overraskende mange som faktisk skrev Trump. Jeg tror at jorden ender opp med en zombie-apokalypse. Og skal jeg si en ting, det hadde faktisk vært veldig fett. Det er liksom et jævlig bra hjemsted. Når Marcus og Martinus slutter som artister. At Nelly blir verdens største YouTuber, og at pappa blir konge. Kommer verden til å ende om jeg blir verdens største YouTuber? That's so mean! Verden går i alle fall under for å single, så hadde katter blitt drept. Uff, katter er best. Roboter vil ta over jorda. Skal jeg si en ting? Jeg tror faktisk, om jeg vet ikke, jeg vil ikke utgi noe år, men jeg tror faktisk at roboter kommer til å ta over jorda. Jeg tror at alle mennesker som jobber i butikker og sånn, kommer til å bli tatt over av roboter, og at vi, fullt fungerende mennesker som vil jobbe, ja, jeg vet at alt skal spares av penger og tid og energi og... Så jeg tror faktisk det er også at jorda kommer til å ende opp med at roboter har tatt over. Og hva skal jo robotene jobbe for? Hvis ikke det finnes mennesker. Fordi det finnes ikke mennesker om ikke menneskene får seg jobb, for da får de ikke mat. Månen går ut av aks og krasjer inn i jorda. Så blir det en stor eksplosjon, alle menneskene dør. Men, superhelten Nelly! Satt i sofaen og drakk cola, gadd ikke gjøre noe. Det høres ut som meg for å si det sånn. To ord. Donald Trump. Verden vil gå under av alle de ignorante folka som finnes i verden med Trump som leder. Trump vil nok starte en klassisk bitchfight med lederne av alle grupper og mennesker han har problemer med i sine øyne, og så ender det nok med en kald krig eller en full om 3. verdenskrig. Ja, når skal det slutte? Jorden kommer til å ende med at colaen du glemte i kjøleskapet er borte. Samme som ødela utseendet til Donald Trump. Det var videoen. Jeg håper dere likte den. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Til neste gang, beskriv en tenåring med 3 ord. Vi snakkes. Ha det.